Hei, helsecoach Guro her, sender direkte fra Princeton, New Jersey. I dag skal jeg snakke om hvorfor trening ikke det viktigste når du skal ned I vekt. Som helsecoach hjelper jeg travle kvinner å gå ned I vekt og få mer energi, slik at de får mer kvalitetstid både på jobb og I fritiden. Jeg var selv travel karrierekvinne med full jobb og tre unger og mann som også jobbet veldig mye. Så fikk vi en time out da vi flyttet til USA. Vi flyttet første året til Texas og mannen min jobbet der. Nå bor vi I New Jersey, vi her på tredje året og flytter hjem igjen etter hvert, men vet ikke helt hvor lang tid det blir. Vi fikk en veldig fin start, men første året så fikk vi plutselig en skikkelig smell når sønnen vår fikk diabetes type 1 og var veldig syk en periode. Dette en lengre historie, du kan lese om den på nettsiden min, gurogorder.no, hvor jeg forteller litt mer om hva som skjedde. Men kort fortalt så tok jeg da opp igjen min hobby, jeg tok den til neste nivå, som helse og ernæring. Jeg begynte å studere ernæring, jobbe med en bachelor I ernæring. Og har tatt helsecoach-utdannelse her I USA, og utdannet meg som internasjonal yoga-instruktør. Ja, så det var litt om meg og vår familiesituasjon. Men I dag så vil jeg snakke om hvorfor trening ikke det aller viktigste når du skal ned I vekt. Og bare så det jeg sagt, trening viktig, selvfølgelig. Vi kroppen vår skapt for bevegelse, men hvis du trener høyintensiv kondisjonstrening, så kjenner du at du blir mer sulten av det, og du higer også mer etter karbohydratrik mat, og som sukker, altså sukkerholdig mat og mel, altså brød og ris og pasta og alt dette. Vil du vite hvem som ser på? Sveip mot venstre. Ok, jeg veldig fersk på. Jeg må sveipe sånn da. Bare video. Unnskyld meg her nå, men jeg ganske ny på live. Så ja, jeg ser ikke hvem som på, men jeg ser at det noen på her. Ok, så høyintensitetstrening, det ikke tingen når du skal gå ned I vekt. Da må du fokusere på litt mer lavintensitetstrening og få ned stressnivået I kroppen din, for trening gjør deg også stresset. Og derfor så skal du fokusere på trening hvor du kan håndtere, som hjelper deg å håndtere stress på en god måte. Og da jo treningsformer som yoga og pilates veldig, veldig bra. Det både øker styrke, bevegelse, og det gjør deg også balansert og mer intakt med følelsene dine. Og I tillegg så lærer du deg hvordan du skal slå av og på kroppens stressrespons. Så du kan bruke tempo I kroppen, du kan være aktiv og få ting gjort, men uten at da det oppleves som skadelig stress, hvor vi da kjenner at vi puster veldig overfladisk, og vi kan få vondt I maven, og den type stress ikke bra. Så det viktigste da, begynn med lavintensitetstrening, gjerne yoga eller pilates, og fokusere på å redusere stress I kroppen.
Så vad, hvis ikke trening da det viktigste når du skal ned I vekt, hva så det viktigste? Og svaret at det viktigste hva du spiser og hvordan du spiser. Hva du spiser, vi får jo veldig mye tips om det fra alle kanter. Det jo ikke måte på alle rådene vi får om hva vi skal spise. Men det viktigste at du finner ut hva som riktig for deg å spise. Og det som, hvordan du kan gjøre det, det jo å slutte å se på hva de andre spiser, for det venninna de spiser, det kan du både bli oppblåst og få vondt I maven av. Så det, jeg vil anbefale deg å starte med å føre opp hva du spiser på et skjema en ukes tid. Og så fører du opp rett etter du har spist, om energien din går opp eller ned. Og så igjen etter 2 timer, så noterer du også om du fortsatt har en god energi, eller om du allerede sulten. Fordi dette vil da gi deg en veldig god indikator på hva slags type mat du forbrenner best, og som gir deg best energi. Andre ting som jeg også anbefaler å føre opp I dette skjema, det ting som stress. Hvis det veldig mye som skjer på jobben I en periode, så vil det påvirke energien og forbrenningen din. Det kan være om du har menstruasjon, og også hvor regelmessig avføring du har. Så jeg ville også ført opp en A I margen de dagene som jeg får gått ordentlig på do. Så det et tips, det å bruke et skjema, og en anbefaling for å holde energien jevn og blodsukkeret stabilt, det å spise protein ved alle måltider. Og protein, gode proteinkilder jo kjøtt, egg, ost, hvis du tåler meieriprodukter. Dette gode energikilder som holder deg mett lengre. Videre, få I deg sunt fett. Eksempel på dette jo avokado, nøtter, god extra virgin olivenolje, kokosfett. Kroppen trenger fett for energi og for å holde huden pen og fett en veldig viktig et veldig viktig drivstoff for oss som vi dessverre får og mange av oss får for lite av det. Så jeg vil anbefale deg å ikke fokusere på at det skal være lite fett, men fokusere på at det skal være riktig fett. Og en person som vet veldig mye om dette min kollega Silje Tangen. Hun hadde for et par dager siden et innlegg på Facebook Live om nettopp dette temaet. Så jeg kan legge linken til hennes innlegg under her. Neste punkt ikke sult deg. Ikke la det gå så langt mellom 2 måltider at du blir såkalt hungry, som vi kaller det her. Da du både hungry og angry på en gang. Og da det veldig, veldig kort vei til potetposen eller isboksen I fryseren. Og du spiser gjerne hele boksen også, fordi du rett og slett veldig sulten og instinktet om å spise bare tatt over. Men du føler deg bare uvel etterpå, og du fortsatt sulten også, fordi at kroppen ønsker et ordentlig måltid som det får næring av. Drikk nok vann. Dette også noe vi hører ofte. Hvis du lurer på hvor mye vann du skal ha, så gang vekta di med 0,03. Hvis du veier 60 kilo, så skal du ha 1,8 liter om dagen, og gjerne mer hvis du aktiv eller svetter mye. Et tips å putte en flaske vann I kjøleskapet med kanskje litt. Så som jeg gjort her, jeg bringebær og basilikumsblad I vannet, og da har jeg 2 liter I stående I kjøleskapet som holder seg kaldt og frisk, så vet jeg at når jeg har drukket opp den beholderen, så har jeg fått I meg det jeg trenger. Ok, en annen viktig ting å få I seg nok vitaminer og mineraler. Det viktig for at både kropp og hjerne skal fungere, og et gjennomsnittlig kosthold dessverre for vitamin- og fettfattig. Vi får ikke I oss de næringsstoffene som vi trenger gjennom et vanlig kosthold. Og mye av årsaken til dette jo at jordbruket vårt har blitt utarmet gjennom sprøytemidler,
frakt av grønnsakene, de plukkes når de umodne og ikke utsatt for sol I det hele tatt, slik at vitaminene får vokst fram. Det vokser, det dyrkes på stålull, og det veldig mye som skjer I jordbruket. Så med mindre du dyrker dine egne grønnsaker og får I deg 1,5 kilo grønnsaker hver dag, så trenger du å tilføre kosttilskudd. Og hvis du lurer på, trenger noen tips på gode kosttilskudd, så si fra, så har jeg noen anbefalinger her. Og så det siste punktet hvordan du spiser. For det ikke bare hva du spiser, men hvordan du spiser som så avgjørende. For hvis du spiser når du stresset, så det stor sjans for at du ikke tygger maten ordentlig, og at kroppen din allerede eller kroppen din I en stressrespons, og fordøyelsen ikke satt ordentlig på. Og da får du, mange får jo da også vondt I maven etterpå, og føler som om maten bare ligger som en klump I magen. Så pust godt før du starter måltidet, og også pust mens du spiser. Tygg maten godt. De sier at du skal tygge hver bit 35 ganger. Du kan jo ta en test på dette, sjekke om du klarer å tygge en bit så lenge. For det som skjer når du tygger maten at fordøyelsen allerede starter I munnen din. Spyttet, enzymene I spyttet ditt setter I gang fordøyelsen. Og da det også viktig at du ikke drikker mens du spiser. Dette var litt uvant for meg I starten, men nå det helt naturlig å først spise, og så drikker jeg etter jeg har spist. Så det da viktig hvordan vi spiser, og ta en liten check-in med dine egne følelser. Hvis du har kranglet med mannen eller ungene, eller veldig sliten, og så har man veldig lett for å ty til mat faktisk, som trøst. Og mat skal aldri være trøst eller belønning. Vi spiser mat fordi vi trenger næring, og fordi det sunt, og fordi det godt. Ok, det var det jeg ville si I dag. Jeg har holdt på lenge nok nå. Hvis det noe du ønsker at jeg skal ta opp I neste sending, spørsmålet mitt til deg jo, hva synes du vanskelig når du skal gå ned I vekt? Så da sier jeg takk for nå, og ønsker deg en frisk og fin dag videre. Og hvis du liker dette innlegget, synes at dette her kan være nyttig for flere, så blir jeg veldig glad om du kan like og dele sendingen. Ok, ha det bra! Ha en fin dag videre!